det jo så mye her. Altså, det ikke sånn at du kommer hit, og så det en mulighet til hvor man kan leke seg, og that's it. Når du ser utover, så ser du nye ting hele tiden som det kunne vært morsomt å gjort, da. Slipp sakte, ikke slipp den helt inn. Ok. Den på igjen nå, eller? Nei. Nei! Nei! Nei!